Min interesse for det samiske innslaget i det som i utgangspunkt skulle være rent norske stadnamn er snart 70 år gammel. I starten var det tale om vesterålsk materiale, men gradvis forstod jeg at fenomenet eller problemstillingen kunne være landsomfattende. Og for 30 år siden så laget jeg et oversyn som er en lett provoserende overskrift, hette «Samiske stadnamn finnes det i hver bygd, tankestrek sørpå?» spørsmålstegn. Oversynet kom på trykk i det nordnorske tidsskriftet Håløyminne i 1993. Potensielt samiske stadnamn sorterer ikke under norsk navnefaglig. Og ifra det miljøet kom ingen reaksjon, og det var heller ikke å vente. Fra samisk side minnes jeg bare ei tilbakemelding, at her måtte man være veldig forsiktig. Usagt av hva grunn. Hvor som jeg har jeg fortsatt å interessere meg for spørsmålet, og i Håløyminne 2019 tok jeg opp i lang rekke med østnorske gårds- og bupassnavn med siste ledd Rud. Det vil si slike som har ei merkelig, eller rettere sagt uforståelig første staving, eller første ledd, når vi legger norsk språk til grunn. Men som får langt mer mening når vi legger samisk språkstoff til grunn. Overskriften valgt i det tilfellet var «inspirerer i nord», tankestrek, «irriterer i sør», spørsmålstegn. For voknandes interesse for samisk kultur og samiske røtter har etter hvert blitt en sterk stimulus i lokalhistorisk arbeid i nord. I sør er det snarere den tradisjonelle distanseringen eller skepsisen som rår. Etter den siste artikkelen så har det vært litt større interesse å merke, især hos yngre folk, så noe har endret seg. Så har jeg i første halvdel av dette året, 2022, ved å søke i Olef Ryggs norske gårdnavnet etter visse nøkkelord, leta opp gårds- og byplassnavn som Rygg hadde vansker med å finne ut av. Geografisk har jeg avgrenset meg til Østlandsfylkene, rett og slett for det er så mange i navneforskermiljøet som stadig er skeptisk til at det finnes samiske innslag i gårds- og byplassnavn i sør, på de brede bygder. Denne gangen brukte jeg overskriften «Nasjonsbygging av heilnorsk ved?» spørsmålstegn. Det er vel å merke ikke tilfeldig at det hele veien har hengt et spørsmålstegn på overskriften jeg har brukt. For av forskerarbeid på dette feltet er mesteparten ugjort. Jeg har hentet ut noen stadnamn som har fremmedartet form og som samtidig er relativt enkel å gjøre greie for. I Indre Follo har de et vatten, en bitteliten innsjø som heter Asøren. Og den er tydeligvis sammensett av sørsamisk asie, som betyr, eller asi, som betyr skogkledd ås, et lånord fra nordisk, og så ure, som er kort form av jævre, jævrige, innsjø. I Øvre Eiker og i Fredrikstad, der har de Futerød og Futerud. Førsteleddet der er helt tydelig det vi kan uttale som føte, som rett og slett betyr skog, etter retten en V-lyd i første staving. I Sørum har de gården Hekseberg. Det høres jo litt fancy ut. Men sannsynligvis så er det bare en nasal, en N, som har falt ut,
slik at første leddet er hingse, som betyr ris eller løng. I Sandefjord har de en gård som heter Klinestad, som kan låte litt pussig. Mest sannsynlig går det på sørsamisk, det sørsamiske verbet kline, som betyr å bli dekt av is til visse tider. Og så har vi et navneledd som går pussig ofte igjen. Blant annet er det gårdsnamn i Enebakk og Nesodden og Rakkestad. Og det er navnet Kontra, som Rygg ikke nevner, men som finnes omtalt i den svenske ordboka for lapska ortnamn av Bjørn Kolinder, som nevner kontor, kontar, nærmast bunden form kontora, så vil si at de hadde en lita innhegning ved siden av en stor, slik at når den enkelte reineieren hadde fått sortert ut sine dyr fra den store innhegninga, så skyssa han de over i kontra, i kontoret. Det der er en veldig god illustrasjon av at samisk var ikke mer skjermet mot fremmedordpåvirkning enn norsk og svensk var. Så har vi et gårdsnavn i Hobøl som heter Loska. Etter retten er det navnet på Garderbekken imellom Hobøl og Vestby. Tolker vi navnet norsk, så skulle det bety at elva er slapp eller lat. Kanskje. Men tolker vi det på samisk, så vil det si at hun er åpen eller ufrosen. Så får lokalt kjent folk si hva de mener om saken. I Åmot og i Trysil der har vi et gardsnavn Mora. Det synes rett og slett å være Måra, Måre, som betyr ved i samisk i dag. Men som helt på linje med ved videre i gammelnorsk opphavlig betydde skog. Så det betyr bare skogen. Så kan vi nevne fra Asker kommune en gård som heter Muserud, som ligger på en utpreget beinstruktur i landskapet. Og likens Muserud i Bærum, som ligger ved den ellers nok så krokete elva Lomma, på en strekning der elva renner beint. Musa som navn på beine elvestrekninga er nemlig temmelig vanlig. Og det er da en fornorsking av det samiske mutse, mutsa, om korteste eller beinaste vei. Likeens så har vi flere plasser navn som Ormerud og Ormestad. Og det høres ut som det skulle være plasser der det var mye hoggorm. Men langt mer sannsynlig er at det er det sørsamiske orme som betyr buplass. Bostad. Så Ormestad er på en måte smør på flesk. Videre så har vi for eksempel i Lunner kommune en gård som heter Piparen. Og bip, bip, det betyr øvre del av noe. Og bart, det er liksom en forkorting av barte som betyr kant, fjellkant, skogbann. Sånn at Piparen, det er rett og slett den øverste kanten av skogen eller av fjellsida. Og det kan også, det samme barte kan hete Berte, Bertje. Og det gir tydeligvis opphav til en forkortet form Bipper, Bipper, Pepper, Pepperstad.
Så har vi videre i Tønsberg kommune. Et navn som det har vært slått mange vitser på. Plassen, gården heter nu et boligfelt. Plassen heter Rævetal. Rævetal. Og det skrev en rævetagle rundt år 1400. Siste ledd er temmelig sannsynlig det sørsamiske akele, som betyr mellomgolv, eller som det heter under slakting av dyr, megarn, altså diafragma. Og rætfa, det synes rett og slett å bety noe som ikke er beint, men som er krumpt. Så skal vi gå svært lokalt til verks. Vi har navnet Son, som før var skrevet med to oa. Son. Det er helt tydelig bare ei lett forkortet form av sovon, som brukes som et langt og stilt elveparti. Og elvepartiet, som det her er tale om, det er tydeligvis dagens Hølen. Navnet Son har da forflyttet seg derifra og ned til Ladestaden ved kysten. Men elva heter jo stadig Sona. I Tune i Sarpsborg, der har vi en gård som heter Sutaren. Og den ligger slik til at det høgst sannsynlig er det sørsamiske verbet sute, som betyr å føre folk over med båt, ferje de over. Så har vi videre i Eidsberg kommune. En gård som bærer merkelige navn, en gård eller buplass som hadde det merkelige navnet Tappelapp, som er umiskjennelig unorsk. Det er navn på en bekkeos eller en kulp i kanten av Glomma. Det navnet er påfallende likt nordsamisk tappala, tappal, dappal, som er brukt om lignende formasjoner. Kulpa i nærheten av et stryk, og så videre. Ja, takk. Det var de eksempel som jeg hadde plukket ut for å vekke litt interesse. Det er et kinkig spørsmål. For sør skulle man jo primært vente at sørsamisk var interessant. Og sørsamisk er jo et språk som står i fare for å dø ut. Samtidig så har jeg jo sett at i mange av navnene så er lulesamisk av en eller annen grunn like relevant. Så utifra det som jeg i dag forstår, så kan det se ut som at vi har å gjøre med navn ifra vidt forskjellige epoker, og at det enten har vært språkskifte i vedkommendes region på grunn av innflytting, eller på grunn av at det har skjedd en språklig utvikling over lang tid. Dette vet jeg ingenting sikkert om. Det er jo de oppgavene som gjerne skulle vært forsket i. Og skal man forske i det, så må man samle inn enda mer relevant stoff. Fra fjell og sjø. Jeg er ikke direkte knytt til noen utdanningsinstitusjon, så det vet jeg strengt at ikke, men interesse er i alle fall bra. Men dersom det ikke kommer flere forskerstillinger, akademiske stillinger, så kan det se litt mørkt ut, og Institutt for navnegransking er lagt ned. Samlingene er konsentrert til Bergen. Ja, om ikke Berga, så har jeg i alle fall kanskje, ja, jeg kan ha vært med og oppmuntret til at også de kom med. Men i mange tilfeller så har jeg kanskje kunnet sette foten ned for en mislykka fornorsking. Selv om jeg ikke har hatt høve til å lære samisk. Nei,
når du først spør om hvorfor dette kan være viktig, hvorfor folk bør interessere seg, så ser jeg jo veldig tydelig at det jeg kan kalle samisk influens i navnebruken knyttet gårder og byplasser, den går mye lenger sør enn det man har regnet med. Og mange av de tolkingene som er levert hittil, vil vise seg å ikke holde mål. Og dette igjen innebærer at lokalhistorie skreven på grunnlag av de gamle tolkingene, ikke holder mål. Og litt mer åpen innstilling overfor samisk eventualitet vil også være til hjelp for arkeologer som kanskje gjør funn som de blir usikre på. Ja, jeg skal ikke snakke så mye om motstand, det vil rettere å si skepsis, det er et faktum. Innenfor det samiske miljøet så har jeg samarbeidet godt, veldig godt i Nordland med lokale samiske organisasjoner som er relevant i denne sammenhengen. Og har ikke vært knyttet til noen sentral samiske institusjoner, vært knyttet til Nordland fylke og arbeidet fritt. Og har ikke merket skepsis til mine samiske tanker der. Tvert imot. Min personlige motivasjon har vel røtter helt tilbake til tidlig ungdom, når jeg drev og samlet inn folkeminner på Andøya. Og ventet jo i utgangspunkt å finne bare norske tradisjoner. Så oppdaget jeg jo det at der dukket opp navn og innslag som neppe kunne være norsk. Samtidig så var jeg jo klar over at i min egen heimbygd, som ble regnet for å være notorisk norsk, så var det likevel folk som bodde her og der som hadde samiske røtter og som var akseptert som medborgere i bygda, samtidig som de nærmest ble sett på som unntak som bekreftet regelen at bygda var norsk. Det var en veldig typisk attityde. Og gradvis så skjønte jeg måtte bryte ut av det tenkemønstret og så se litt bredere på det. Og da utvidet jo synsfeltet seg ganske mye, spesielt når jeg kom innover til Hinnøya.